dag det en tung dag for alle oss I den norske kontingenten. I går så mistet vi 4 soldatkamerater I strid. Nå fokuserer vi på å ta vare på de som falt I går, og også på å gi rom og mulighet for at vi alle kan sørge og ta et verdig farvel med våre falne kamerater. Oppdraget til oss her nede ikke endret. Vi skal sammen med afghanske sikkerhetsstyrker bidra til en bedre sikkerhet for den afghanske befolkningen. Og denne hendelsen vil ikke påvirke det. Hva gjør de andre soldatene I Afghanistan da? De andre soldatene gjennomfører det som må gjøres av tjeneste, det være seg I leir eller ute I felt. I tillegg så gjennomføres det hyppige samlinger, både formelle og uformelle, og minneseremonier, slik at den enkelte får muligheten til å si et verdig farvel til de vi mistet I går.